Men det var jo det vi snakket om, dette her med at det finnes sunn kost, og det finnes, kan man si, mat som kun er med, men det er ikke riktig, kan man si, det er ikke riktig sunn kost, det er ikke det man kan leve i. Og det man velger å spise, det har jo en innflytelse på ens liv. Hvis man velger å spise sunt, så er det med og bidrar til sunn helse. Hvis man spiser meget usunt, så er det med at bidrar til at man får dårlig helse. Man sier jo, du blir det du spiser. Så hvis du vil bli en burger, så kan du bare spise burger, så blir du en burger. Nei. Ja, det er det. Så, men det samme gjelder også åndelig sett. Og Paulus, han har noen breve i Bibelen som man kaller de pastorale brever. Det lyder meget flott. Men det er egentlig bare, altså 1. og 2. Timoteus brev og Titus brev, de er skrevet til personer som egentlig skulle, kan man si, de hadde oppgave at de skulle organisere på en måte en menighet. Paulus hadde vært og forkynt evangeliet, og mennesker hadde blitt frelst, og det var herlig, men nå skulle jo disse mennesker følges opp. Så derfor sender Paulus Timoteus et sted og Titus, og de får på en måte en oppgave at de skal danne et fundament som disse nye kristne kan bygge videre på. De skal sørge for at de får en sunn og god start på deres kristne vandring. Og det gjør Paulus fordi han vet at vi mennesker, vi er opp sånn her av natur, så kan man best lide det som måske ikke er så sunt. Jeg vet ikke hvordan det er med deg. Men når børn vokser opp, så kan de bedre lide sjokolade enn de kan lide grønnsager. Sånn kjenner de til det. De som er besteforeldre kjenner sikkert til det. Det er på en måte, det er ikke lide show hvis du kommer med en brokkoli i stedet for en sjokolade. Det er på en måte, så vil man heller ha sjokoladen. Nei, det er men man kan jo faktisk også oppdra sine børn. Det er faktisk meget med oppdragelse å gjøre også. Det kan jeg jo si for min eget vedkommende med Camilla. Hun kan slett ikke lide sodavann. Hvis du gir henne sodavann, så vil hun ikke drikke det. Fordi at det har ikke hun blitt vant til å drikke. Og jeg tenker, ja, men det er jo helt ok. Jeg behøver ikke å lære henne å drikke. Det kommer helt sikkert av seg selv. Men det har meget med at hva man lærer opp, kan man si, børn til at lide. Og det samme gjelder også åndelig sett. Den kost som du kommer til at velge å ta til deg, den næring, det har meget å si med den første næring du får. Om du blir opplært gode vaner ifra staten deg. Så derfor sier Paulus til Timoteus, litt for på en måte å forklare hvorfor det er at han gir Timoteus den undervisning han gir ham, så sier han i 2. Timoteus 4, 3-5, for det vil komme en tid da folk ikke vil finne seg i den sunne lære, men skaffe seg lære i massevis efter deres eget hode, fordi det killer deres ører. De vil vende det døve øret til sannheten og slå seg på myter. Men du, hold alt i hodet koldt, bær dine lidelser, gjør din gjerning som evangelist og fullfør din tjeneste. Denne her frasen, den sunne lære, den nevner Paulus flere ganger her i 1. og 2. Timoteus og i Titus. Så er det på en måte en sånn frase som går igjen hos Paulus. Og det er jo der, kan man si, jeg har hentet titlen, kan man si, den sunne lære, det som vi har som emne for denne måneden. Og det som er meget interessant å legge merke til, det er at Paulus, han nevner dette her med denne her sunne lære, og når man da kikker på hva er det egentlig Paulus forteller Timoteus at han skal lære de her nye troende, så ser man
at det er faktisk ufattelig mye som har rett og slett med god moral å gjøre. Og det er litt sånn her for meg, jeg husker når jeg hadde et stykke tid hvor meg og noen andre venner, vi bestemte oss for å lese gjennom 1. og 2. Timoteus og Titus, og prøve å se på hva er det Paulus underviser dem her som skal trene opp de her nye troende. Og det som faktisk for meg ble et sjokk, det var at han underviser ikke i å helbrede syke. Han taler ingenting om at be i tunger. Han taler ingenting, hva kan man si, om at man skal be høyest mulig, eller mange av de her ting som man ofte tenker på som radikal. Da er man på en måte, da er man virkelig frelst. Hvis man på en måte er ute på gaten hver eneste dag, ber for syke, man taler i tunger og alle de her ting. Det er jo ting som hører med til det kristne liv. Men det er meget interessant å legge merke til at faktisk de ting er fullstendig, det er ikke nevnt engang i denne undervisning som Paulus ønsker at Timoteus og Titus skal gi til de nyfrelste. Det han nevner, det er om å passe sitt arbeid. Han nevner om det med å være måteholden når det kommer til alkohol. Han nevner at man skal ha god moral når det kommer til det andre kjønn. Han nevner en hel masse ting som man tenker, det er jo litt sånn her lovisk. Det er lovtrelldom. Det vil jeg ikke høre. Jeg vil meget heller høre om at Gud elsker meg. Om at alle kristne kan helbrede syke. Jeg vil heller høre om at Gud vil velsigne meg. Jeg vil heller høre om hvor nevnt Gud kan velsigne meg, sånn jeg får min første million. Hadde ikke det vært deilig? Nei. Jeg synes det hadde vært deilig med en million. Men det er ikke, på en måte, det er ikke det viktigste. Men kan I se, det er meget show hvordan Paulus, det fokus han har når det gjelder denne her oppdragelsen, denne her første lærdommen som disse troende skal få, så handler det riktig mye om livsstil. Om god moral. Egentlig det man kan si, som vi talte om sist, det handler egentlig om en gudfryktig livsstil. En livsstil som bærer preg at du har respekt for Gud. En livsstil som bærer preg av at du er mer bangen for hva Gud tenker om en seg, enn hva naboen sier. I 1. Timoteus 1, når Paulus på en måte introduserer, så sier han i 1. Timoteus 1,5, så forklarer han litt hva som er Timoteus' oppgave. Og så sier han, din oppgave må være at vekke og fremme den kærlighet der utspringer av et rent hjerte, en god samvittighet og en oppriktig tro. Det bør være vårt mål når det kommer til vårt kristenliv. Kærlighet som ikke utspringer av selviske motiver, ikke utspringer ut av alle mulige andre ting, men kærlighet som utspringer av et rent hjerte, en god samvittighet og en oppriktig tro. Det er på en måte det Paulus ønskte at disse nye kristne skulle komme hen. Han ønskte å lede dem derhen, at de kunne se om seg selv, jeg har kærlighet, jeg har da et rent hjerte, jeg har god samvittighet, og jeg har en oppriktig tro. Der ønsker han å lede dem hen. Og det er klart at når man taler om den sunne lære, nå gjør vi jo det her i menigheten at man har sånn månedsemner, ikke sant? Og når man tar, det finnes emner som er riktig behagelige, gode å lytte til. Ja, jeg kan like den værlig, jeg elsker å høre om at Gud kan velsigne. Det elsker jeg å høre. Det er riktig deilig.
Men du vet, jeg kan ikke kun leve på det. Jeg synes det er riktig deilig med sjokolade. Er det flere som kan lide sjokolade her inne? Yes. Ikke sant? Det er ikke noe forkert i sjokolade. Det er bare det at du kan ikke bare leve på sjokolade. Og når jeg tenker sjokolade, så vil jeg helst ha sånn sjokolade uden sjokolade i. Altså helt hvit sjokolade. Det er der kun sukker. Det er da det riktige. Kasia, hun vil gjerne ha den så mørk som mulig. Jeg vil gjerne ha den så hvit som mulig. Så vi deler ikke sjokolade. Hun får lov til å holde sin for seg selv, og så køber jeg heller min egen. Det er også godt, fordi da blir det mer til enn selv. Men ikke sant, jeg kan ikke leve på det. Det finnes mad, som er god mat. Det er godt. Og det hører med, kan man si, i en balansert kost. Men det er bare ikke det man skal leve på hele tiden. Og sånn er det noen emner, når det kommer til Guds ord, som er deilig. Det er fantastisk å høre om Guds kjærlighet. Det er skønt å virkelig fordype seg i Guds kjærlighet til oss mennesker. Men det må ikke være det eneste som jeg tar til meg. Jeg må også ha litt grønnsager. Jeg må også ha litt brød. Jeg må også ha litt kød. Også melk hører med. Man må ha en balansert kost. Og der er måske den sunne lære. Det er måske en sånn ting som på en måte, jeg tror det er riktig godt. Men det er klart, det er ikke det samme som å tale om Guds kærlighet. Det er det bare ikke. Men man behøver begge deler. Og derfor underviser vi om begge deler. Og Paulus sier at den tendens som kommer til å være i den siste tid, det er ikke at folk kommer til å bli mer og mer moralsk sterke. Han sier aldri at, kan man si, nåden kommer til å bli så stor. Folk kommer til å bli så overbærende med hverandre. I den siste tid så kommer folk til å elske hverandre så inderlig av hjertet. Nei, han sier, det som skal kjennetegne den siste tid, det er at lovløsheten blir stor. Det er det som skal kjennetegne. Og lige derfor så er det Paulus er så nøye med at disse kristne får et solid fundament, så de får noe å stå imot med når motgangen kommer. Det er viktig at vi får et fundament, at vi bygger vår tro på noe som gjør at troen holder når motgang kommer. Hvis jeg bygger min tro kun på at Gud skal velsigne meg, når jeg da opplever det samme som Job opplever, så vil jeg forlate troen. Fordi at jeg opplever ikke velsignelsen lenger. Men hvis jeg bygger min tro på et sant bilde av hvem Gud er, at han, ja, han kan velsigne meg, men han vil også lede meg gjennom motgang. Ja, han elsker meg, men han vil også, som en god far, tukte sin sønn. Hvis jeg har et sant bilde av Gud, så kan motgangen komme. Og hva sker? Jeg blir stående. Jeg mister ikke troen fordi om jeg har en dårlig dag. Og sånn er det mange kristne i dag som nesten mister troen fordi at de opplever kriser i sitt liv. Tingen er den at kriser kommer, og da behøver vi å ha bygget en sunn helse, et sunt fundament som blir stående selv når stormen kommer. Og i dag i kirken, bare som for å avslutte på en måte den delen der, så kan man si, i kirken så taler man også faktisk, så har det snedt seg inn en lovløshet som går under det skjul at man kaller det nåde. Ikke sant? Nåde blir satt opp som et motstykke til loviskhet i mange kirker. Du har den gamle pakt, da var det lovisk. Også i den nye pakt så er det ikke lovisk lenger, da er det nåde. Men du vet, det er en feil nåde. Fordi nåde har ikke med hvor meget jeg har lov til at synde. Det er ikke, nåde har ikke med hvor meget jeg har skrevet her i siden av arket. Så jeg skriver at nåde er ikke at jeg nå har mulighet til at leve et kødelig kristenliv og stadig oppleve Guds fulle velsignelse. Nåde, det er at jeg nå har mulighet
til at bli frelst ved tro. Før så måtte de overholde alle disse ting for at oppnå frelse. Nå kan jeg oppnå frelse uten at overholdt de ting. Men når Paulus sier det i Romerbrevet 2:8, hvem vet det som står i Romerbrevet, nei, Efeserbrevet 2:8? Er det noen som kjenner til det? Yes. Ja, riktig. Av nåde er vi frelst ved tro. Og så står det i neste vers at vi er frelst til gjerninger. Til gode gjerninger som Gud forhud har lagt forberedt for oss. Så ja, jeg tror ikke på gjerningkristendom. Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke at man skal ta seg selv i håret og rive seg selv i nakken, eller hva man sier, og prøve å tvinge seg selv til å leve hellig. Nei, det tror jeg ikke på. Men jeg tror at når folk opplever nåde, så vil det resultere i et liv hvor man faktisk kan se, ok, den personen har forstått hvem Gud er. Han har forstått Guds nåde. Og derfor sier jo Paulus at nåden, det er i Titus 2:11-12, at nåden oppdrar oss til å leve Guds fryktig. Vi taler om den sunne lære. Og du vet, den sunne lære, det har jo med vår åndelighet å gjøre. Det er jo ikke fysisk mat man egentlig taler om. Det er jo godt å leve sunt fysisk, men nå taler vi om sunn åndelig kost. Og tingen er den at ofte så har vi et bilde av åndelighet som den som ber høyest, eller den som på en måte er mest frimodig, eller hva? Eller den som ser flest mirakler, eller den som taler høyest i tunger, så har man ofte et bilde at det er åndelighet. Men du vet, Galaterbrevet 5:22-23 taler om hva sann åndelighet er. Og der står det at åndens frukt, det må jo være åndelighet. Åndens frukt. Så står det at åndens frukt, det er kjærlighet. Det er glede. Det er fred. Tålmodighet, vennlighet, godhet, trofasthet, mildhet, selvbeherskelse. Tenk, hold opp hvilken liste. Sånn klarer jeg slett ikke å leve. Nei, og det er derfor det heter åndens frukt, og ikke Jyttes frukt, eller Davids frukt. Nei, det er åndens frukt. Jeg klarer ikke å produsere det i egen kraft. Det er noe som blir produsert inni meg når livet inni meg forandres. Det som er meget interessant å se her, det er at åndelighet, mildhet, visst du at det er faktisk et tegn på åndelighet? Vennlig, det er faktisk også en del av åndens frukt, å være mild og være vennlig, er faktisk en del av åndens frukt. Det er faktisk en del av hver en radikal kristen. Det bruger man jo mest måske i karismatiske sammenhæng. Men ønsker du at være super radikal, så skal du være mild og selvbehersket. Venlig og god. Det er åndelighed. Og det er det som har, på en måde vi forstår, det betyr jo ikke at ikke man skal be for syge, for det sier jo Jesus at den som tror, disse tegn skal følge den som tror. Sånn at det er klart disse ting hører med, men det er ikke de ting som avgør vores åndelighed. På samme måde som du kan ha et juletræ, og på det juletræ så hænger der masse flotte gaver, eller pynt og alt muligt. Og juletræ kan se rigtig fantastisk ud. Men du ved, alle de ting som hænger på det juletræ, siger ingenting om hvilket liv som er inde i juletræet. Juletræet er faktisk dødt. Det er hugget af. Det står der bare. Men gavene og glittere og lysene får det til at se fantastisk ud. Så kan du ha et æbletræ. Og det kan hele vinteren stå og se fuldstændig dødt ud. Det er gråt,
Det er på en måte, der er ingen blader på det. Det ser dødt ud. Men hvad sker, når klima forandres? Når varmen begynder at komme? Pludselig så begynder det at springe ud æbler. Blader først, og så æbler. Og de æbler, de er fuldt og helt et resultat af det indre liv. Derfor er åndelighed først og fremmest den frugt, som er i dit liv. Ikke de gaver, du har. Du kan have gaver både til at profetere og til at helbrede syge og til at vække op døde. Men de ting siger ingenting om din åndelighed. Fordi at de er gaver, som er hængt på juletræet. Men frugt, det er noget, som produceres, fordi at det er et nyt liv, som begynder at boble ind i det træ. Varmen kommer, og så begynder frugten at komme. Og derfor er det meget vigtigere. Vidste du, at et æsel kan tale inspireret af Gud? Æsler er ikke specielt åndelige. Men de kan tale. Har I læst om Hanna Biliam og Barak i Bibelen? Ikke sant? Der har du hvor Shrek kommer fra. Shrek er inspireret af Bibelen. Visste du det? Gud kan tale gennem æsler. Men det gør ikke æsler åndelige. Men et æsel har ikke særlig meget åndens frugt. De er sta. Og de vil ikke flytte sig. Og jeg ved ikke hvor meget de gør for sin næste. Det ved jeg ikke. Anten når de bliver pålagte. Jeg har ikke studeret æsler, så jeg skal ikke sige for meget om det. Men jeg håber bare du forstår dette her med at det er frugten i dit liv, som afgør din åndelighed. Frugten kommer af god næring. God åndelig næring. Og man kunne have talt om alle de her forskellige frugt. Og det kan godt vi gør det en eller anden gang. Men jeg ønsker at nævne en af disse frugter, som nævnes her. Og jeg nævner den frugt, fordi at den har faktisk utrolig stor indvirkning på hele dit kristne liv. Og det er trofasthed. Og det er jo noget, som måske i dagens samfund, det er ikke det mest populære ord, trofasthed. Jeg ved ikke, hvor høj skilsmisseprocenten er på i dag. Faithfulness. Den er i hvert fald over 50%, er den ikke det? Den er i hvert fald meget høj. Fordi at vores, hvad? Ja. Ja, før 50%. Ikke sant? Og man bliver næsten lært op i kulturen til at du er gift, så længe du får noget ud af det. Og når ikke du føler, du får noget ud af det længere, så skiller du dig. Eller folk tænker, jeg køber en ny bil, og jeg bruger den bil, så jeg kan lide den. Og hvis ikke jeg kan lide den, så skifter jeg den ud. Eller, jeg har en ven, og han er jeg venner med, så længe kemien er god. Men hvis han fornærmer mig eller gør et eller andet, så er det finde en ny ven. Og så bliver man næsten lært op til. Man føler bare det, man føler. Og når man ikke føler, man får noget ud af en relation længere, så hopper man videre. Og det har forandret sig meget de sidste år. Rigtig meget de sidste år. Og derfor tror jeg, at trofasthed, det er en sådan ting, som vi virkelig behøver og tale om i kirken. Og der tænker jeg ikke først og fremmest på trofasthed, når det gælder kæresteforhold eller ægteskab. Det er ikke først og fremmest, det er ikke den trofasthed, jeg først og fremmest taler om, men jeg taler trofasthed i de ting, du gør i livet. De ting, som du har. Mange tænker, hvordan i alverden? Jeg kan bruge et eksempel fra mit eget liv. Ja, når jeg var lille, så oplevde jeg Gud, når jeg var måske en sådan her 10-11 år. Da havde jeg virkelig et radikalt møde med Gud. Og så skete det, at jeg flyttede til en anden by, jeg fik nye venner, en hel masse ting skete. Og min livsstil forandrede sig fuldstændig i løbet af nogle år. Og så kan jeg huske, jeg på en dag, så sagde jeg, fordi at
så endte det med at man var ute og festet og gjorde det ene og det andre. Og jeg husker en gang så sa jeg og tenkte, hvordan i all verden havnet jeg her? Det her er jo ikke meg, på en måte denne måten her. Hvordan var det jeg plutselig havnet her? Og tingen er den, mange mennesker når de opplever ting i sitt liv, så plutselig så spør de, jeg må hvordan i all verden, hva var det jeg gjorde forkert? Og så leder de efter den ene tingen som de gjorde, som plutselig gjorde at de havnet et sted. Sannheten er at det er ikke den ene tingen, men det er det du har gjort deg efter deg, efter deg, efter deg, som har ført deg inn på en ny kurs. Jeg hørte et sånt ordtak som sier at det er ingen som snubler over fjell. You don't stumble over mountains. You stumble on the small rocks. Ikke sant? Det er ikke de her voldsomme ting i livet. Det er plutselig fra den ene dag til den andre så var du narkoman. Ikke sant? Det er mange få mennesker som går fra en dag til en annen. Og så plutselig så er de narkoman. Nei, det begynner med at de begynner å leie måske med alkohol, og så begynner de med festing, og så får de noen andre venner, og så blir de måske introdusert til for noen stoffer, og noen forskellige ting. Og egentlig uten at de måske selv, jeg tror det er meget få mennesker som setter seg ned og tenker, jeg tror faktisk jeg vil bli narkoman. Det tror jeg. Det lyder spennende. Jeg kender ingen som har den holdning. Men det sker ved at du tar et valg, og så kommer et nytt valg, og så kommer et nytt valg, og hele tiden så forandres du til du plutselig er der hvor du tenker, hvordan i all verden havnet jeg her? Hva var det jeg gjorde? Nei, det er ikke den tingen du gjorde. Det er alle de her små ting som du trofast gjorde hver eneste dag. Fordi trofasthet, det behøver ikke å være positivt. Trofasthet kan være faktisk også meget negativt. Man har mange mennesker som trofast spiser usunt hver eneste dag. Ja, det er jo det. Man gjør det hver eneste dag. Det er på en måte, det er man virkelig nøye. Man virkelig tar, det er noe som man gjør, sørger for hver eneste dag, så skal jeg ha min cola. Eller så skal jeg ha det ene eller andre. Nei, kaffe, det er sunt. Bønner skal man ha hver dag. Så det er ikke noe snakk om det. Ikke sant? Trofasthet, det er faktisk noe som kan være negativt. Ikke sant? Til og med en sånn ting som kaffe kan du få fra meg da. Utrolig nok. Jeg har ikke opplevd den grensen enda, men men ikke sant, du kan være trofast i ting. Trofasthet i seg selv er hverken positivt eller negativt, men det er hva du knytter til den trofastheten. Og trofasthet, det er det som kommer til å være avgjørende for hvordan ditt kristenliv kommer til å være. Fordi at du kan ta en uge, og så kan du si, jeg kommer til å være superkristen denne ugen. Og så leser du hele Bibelen på den ene uen. Og hver eneste dag så bruker du 14 timer i bønn. Super radikal kristen. Men du vet, hvis det fører til at resten av året, så tar du ikke frem din Bibel. Eller resten av året så ber du ikke. Men du hadde en uke der du virkelig var en superkristen. Så vil ikke det hjelpe.